Hallo i natten, folkens. Velkommen til en liten lapskausvideo her på min YouTube-kanal. Lapskausvideo, det slike videoer der jeg ikke har noen planer på forhånd, der jeg prater om alt som dett meg inn i hugget der og da, så det kan bli mange forskjellige rare temaer. Nå sitter jeg, klokka er 3:30 på natta. Samboeren har lagt seg, hun skal på bikkjeutstilling i dag, så jeg skal kjøre til Gjøvik klokka 7. Der skal jeg møte oppdretteren og tegne bikkja vår. Og så skal vi sitte på med hender til Skarnes, og så skal jeg være på utstilling der hele dagen, og så kommer jeg til Jafta. Og så skal jeg kjøre til Lena og hente alt, så da blir det en halvtimers kjøring alt og frem der. Og skal gjøre samme turen i morgen, og skal jeg fylle til Gjøvik og kjøre dit, for da skal jeg på utstilling en gang til på samme plassen. Og skal jeg hente alt på Lena på kvelden, så blir jeg intensiv helg for min del med bilkjøring, og så blir det enda mer intensiv helg for samboeren når det gjelder bikkjeutstillingen. Men jeg vet at dette har ventet på lenge på å komme på utstillingen, alt etter pandemien, så jeg unner av virkelig å komme på utstilling med bikkjen vår. Jeg var inne og kikket på NRK.no, nyheter, nå nettopp. Det kommer en ny gangster i Norge. Plutselig har vi hørt om en gangster som heter Millehaugen. Han hadde aldri hørt om før, han hadde rømt fra et fengsel, og nå er det vel farlig, sier de, han er drapsmann og sånn. Så plutselig er Millehaugen noe som er på alle folks lepper. Det er noe jeg ikke gidder å følge med på, jeg har ikke noe interesse til sånne drapsmenn og sånne ting. Han kommer opp og takker meg uansett. Så jeg følger med på mine ting, og det er krigen i Ukraina, det er NATO-saken, Sverige og Finlands NATO-søkene. Det er kun de tingene jeg følger med på nyheter for tida. Alt annet, det er... lar det ligge, for å si det sånn. Jeg har generelt sett liten interesse for nyheter. Det er mest sånne triste, negative ting som skjer, og det er sjelden er noe positivt på nyheten. Men krigen i Ukraina, den er såpass stor og alvorlig, så den følger meg på. Det samme gjør med NATO-saken, for jeg synes det er litt interessant å se om Sverige og Finland kommer inn i NATO. For det vil jo bli en historisk hendelse hvis de kommer inn i NATO. Mye mer historisk enn han der i Millehaugen og rømte fra et fengsel. Det synes jeg er mye mer interessant å følge med på som skjer av litt større saker, da, kan du si. Så det var en liten prat om nyhetsbildet av mitt forhold til nyheter. Jeg ser ikke på TV-nyheter, for å si det sånn. Jeg ser aldri på TV-nyheter. Jeg bruker kun nyhetsstrømmen på NRK, nyhetsfiden, nrk.no/nyheter. Der kommer det opp som regel små notiser på alt som skjer. Og da kan jeg gå inn på forskjellige temaer, og da har jeg et tema som heter krigen i Ukraina, og så er det et tema som heter NATO. Så når jeg sitter på PC-en på kvelda, så åpner jeg fane med Ukraina-nyheter, og så åpner jeg fane med NATO-nyheter, og så lar jeg dem fanen stoppe. For da ser jeg når det kommer en ny sak pent om fanen, så kommer det litt rødt tal på fanen og på toppen, på nettleseren, så kommer det et rødt tal. Når det kommer en ny sak, så kan jeg klikke inn og se hva som har skjedd. For da slipper jeg å sitte og sjekke hele tiden og ser det med en gang når det har skjedd noe nytt innenfor de kategorier jeg har vært med i da. Så da fikk jeg sagt litt om NRK-nyheter også. Men da har vi sagt noe om nyheter, tror jeg. Da prøver jeg å prate på noe annet. Jeg har jo lagt sammen klær. Ikke lagt sammen, det er feil. Jeg har hengt opp klær. Og det er lenge siden jeg har gjort. Jeg er spent på samboeren, synes om klæsopphengingen min. For det ble vel ikke helt sånn etter boka hennes, tror jeg. Hun er litt mer nøye på det og skal strekke ut og sånn. Så vi stryker til klær, og da må jeg strekke ut klær litt bedre. Da skal jeg tørke dem, slik at mitt blir skrukket. Og det tror jeg har gått på en 20-30 brølere på stativ her. Men vi får se hva jeg sier når jeg sjekker det i morgen. Nå skal jeg se litt mer på TV. Jeg skal se noe... skal vi kalle det dokumentar på NRK.no som heter Min første kjærlighet. Eller Min første kjæreste er det kanskje kjærlighet eller noe. Det handler om den første kjæresten folk får. Og da følger de en knippe med ungdommer. Og følger de ungdomspar da. Ungdommer som er sammen og kjærester. Følger par og ser hvordan de har det sin første, aller første forhold. For dette skal være det første forholdet til begge to. Og det er litt sånn, ja, det er litt sånn fjortis-serie, litt sånn fjortis. Det er finrømme, men det er årligt å se likevel. Det er en dansk serie som ligger på NRK.no, som har gått nå uka som har gått. Det har gått på TV, på NRK 3 er det vel. Og 4 episoder er det i serien, de ligger ute på NRK.no. Så har du lyst på litt sånn klissete ungdomsromantikk, så kan du gå inn på NRK.no og søke opp Min første kjærlighet. I dag er det lørdag,
Det er spådd knallvær, i hvert fall sol og temperaturer rundt 20 grader. Det passer meg bra, for jeg skal slå litt gras i dag. Jeg har litt av sånn stripe med plen utenfor gjerdet vårt, bortom mot det ved søppelhuset vårt. Det er sånn smal stripe som går langs med gardsplassen. Den har ikke jeg fått kli an det i år, jeg har ikke sli gras i det hele tatt i år, og den stripe har vært såpass lang og høy med gras, så den må jeg slå med kantklipper. Det er så høyt at jeg kan ikke slå det med vanlige grasklipper, så jeg må ta kantklipperen og slå det. Så det blir første prioriteten jeg står oppe på dagen i aften i dag, og får sli den stripa, og hvis jeg orker så tar jeg og slår plenen innenfor gjerdet, vanlig hovedplen vår. Slår den med vanlige grasklipper, og så ser vi hva som skjer når det er gjort. Da nærmer det seg vel den tiden at jeg skal hente samboeren ut på Lena. Så da må jeg kanskje forberede meg på å reise dit. Så er planen min for i dag lørdag og lørdagsmiddagen, da, for å nevne det, så har jeg kjøpt en sånn kebab-kit til samboeren, som hun skal komme til fra Irema. Det er en sånn kebab-kit med sånn kebab-kjøtt og sauser og tortillalepser og sånn inni. Så der skal jeg mekke og tenner, og så skal jeg ha noe så enkelt og godt som pølser og potestappe på meg selv. Røkte pølser med potestappe. Det er noe av det beste jeg kan få egentlig, til sånn enkel, lettvin mat. Og det skal jeg ha når jeg blir sulten i dag. Så skal jeg ha steike røkte pølser, og så skal jeg koke varme en kjel med potestappe fra Mills. Mills potetmos med grasløk. Da varmer jeg en kjel med det, og så eter jeg opp nesten hele kjelen selv når jeg et pølser og potetmos. Så er det kun jeg som eter, for samboeren min er ikke noe glad i det, så da eter jeg stort sett en hel pakke med potetstapp alene. Det er egentlig passe mye, for da blir jeg som passe mett når jeg får i meg 3 røkte pølser, og jeg pakker en påse med kjel med potetmos. Det er egentlig passe mye for meg for å bli ordentlig mett og god i magen, og noen ganger kan det bli litt mye av det, litt for mye. Men det hender jeg gjemmer at litt grann kjel da, før jeg... Altså jeg sitter opp akkurat alt igjen, jeg gjemmer at en liten klatt med potetmos i kjelen, så jeg eter opp hele pakka, for det er jo beregnet på 2 personer. Men jeg kan fint ete en sånn pakke med potetmos alene, altså jeg er skikkelig sulten. Så slik er det. Da har jeg pratet litt om det meste, tror jeg, som jeg trenger å prate om nå, så jeg tror jeg avrunder. Da ønsker jeg alle fin helg, og så ses vi igjen til en senere anledning til en ny video. Enten blir lapskausvideo eller en video rundt et bestemt tema. Ønsker deg en fin dag. Vi tar da senere.